My name is Johnny Knoxville. Welcome to Jackass. Down, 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 down. Drick från bilden. Nej, jag har varit på... Ska vi ta med grillen? Nej, det är grillen där nere. Har vi batteri här nu, Ola? Ondare. Hur många ondare? Jag har trott mig vilken det är. Vem ska måla nu, Ola? Stänger skjutledningen. Om man sprintar så kan du dra ut. Och sen skulle jag längre på lägga den på plats. Ja, det är helt sant. Det var den närmaste söppelbötte. Hej, min bötte. Vad hej, min hundar. Jag glömmer. Ja, brukar jag fan favorita den här. Men driv av! Hvor mange avgifter er det på som 8, 10, 12, 13, 14? 14 sikker? Se, hvem er skikkelig sko? Jeg kjøler hjemme bak, ja. Det var vel lange bort. Ja, den der. Ja, jeg som er lånsmeister, du mener Det er lånskjøkken også. Er dette bra sånn første tid å tenne, fyr opp med han andre, den tenner og fyr videre på deg? Det er dumt å stå helt ned. Det her blir bra, altså. Jeg håper andre fyrer med tenner. Jeg håper det går opp. Ta starten litt, da. Men den er, ja, det er krutt, ja. Ja. Ingen kobler på spenning ved UL her. Det kan jeg ikke... Peipen her. Den blokkerer noe ut kultet fra. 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 Lort med. Nei. Brenner gjør noe da. Skal du teste? Ok. Det er vitenskapelig test. Science. It works. It works. It works. It works. Scientific testing. Science. Men Er det litt omlopp, men bare spenning. Ja, litt bedre. Det en velkjente engenfelle. Engenfelle, ja. Det livet av han, dog og dog som helst, det her, altså. Vis frem. Magnus. Han går rett i felle, han her, altså. Magnus, vis frem. Eller, sånn. Begge hendene. Ja, jeg spikker her, kan du ikke stå her. Batteriet her, det er jo den sikker 100 kilo. Jeg kan dra her for noe, så må noen fortsette med batteriet til andre, så løper noen faen, så hadde vi vært dumt. Spekse vegg. Last room, var det ikke det? Ja, det var begrenset mye flex i tålet, da. Det var jo da det hadde funnet ut designeren sin. Så det hadde sannsynligvis hatt et lite problem hvis... Kjør på trygg avstand. Så er det go! Så det tek oss egentlig go med en gang, altså. Ja. Det blir ikke noe countdown, tror jeg. Ok. 3, 2, 1, 3. Holder kamera klar? Jeg har en bedre kamera. Vart! Oi! Nei! Jeg går litt bak, jeg. Si go, Anders. Gjør på! Go! Nei! Skjedde det ingenting? Au! Det er et bruddet plass. Nei! Nei! Det bruddet er greit, og det er dårlig launch-feil. Det gnister ikke. Jeg skal rippe litt på batteriet. Nei, jeg må ha 6 sol. Det er ledet, ja. Det er den svagen skratt. Men skal dere gå uten... Ja, det er spenning! Ja, det brenner det! Nei, ikke vits, for vi har jo såpass bra motsatt igjen. Jeg tror jeg er lodda på feil, de der... Ja. 3, 2, 1. Åh, ja! Fyr da! Fyr! Nei! Åh, ja! Åh, fy faen! Åh, oi, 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 o
Da ble det ikke mye ballen. Ja, ja, kom egentlig. Hva trist med jeg lyst for han? Det henger noe på siden her. Nei, det får se. Han blinker sånn nå. Han traff bakken at det for inn. Men, det var trist. Kan vi ikke dra i gang den der også? Det funker ganske bra. Har vi taket med lunta? Ja, vi har lunta. Hei, hos det? Går han og stikker lunta opp i... Hører du det? Ja, men da fyrer oss opp denne med da. Hvorfor ligger han så langt på?